for å ha mulighet til å nå net zero innen 2050, så vi nødt til å ha utrolig mye vindkraft, både til havs og på land. Jeg bestemte meg for å jobbe innen energisektoren, fordi jeg mener at det grønne skiftet og utfordringen med å utvikle nok fornybar energi er en av de største og mest spennende utfordringene som samfunnet står overfor. When it's complete, Dogger Bank will be the world's largest offshore wind farm. As operations leader for Dogger Bank, I'm responsible for the day-to-day management of the wind farm. I have a team of engineers working for me, and together we follow up maintenance and operation at the wind farm. Vi kommer til å produsere strøm fra neste sommer. Det er bare ett år til, så vi går inn I en utrolig hektisk fase. Alle de store komponentene begynner å komme sammen. Og vi har mål av oss å starte opp det første delen av prosjektet neste sommer. Når det blir ferdigstilt, så vil det produsere nok strøm tilsvarende 6 millioner husstander I England. Equinor har som ambisjon å være ledende innenfor energiomstillingen. Men for at vi skal få til det, så trenger vi flinke folk som bryr seg om klima, og som har lyst å gjøre en forskjell. For at vi skal klare å nå klimamålene, så må alle bidra. Og det inkluderer også de store olje- og gassbedriftene. I'm located at the Port of Tyne, just outside Newcastle. The Port of Tyne was known for coal exports. It's really kind of strong industrial centre. And it's been fantastic to see this regrowth of green energy. The building itself is going to be a net zero, brand new building for us. We'll be able to see all the technicians come and go and interact with them so that we get, you know, a much better relationship between onshore and offshore. And so we're really excited to actually move into the building and start using it. I was always interested in moving towards renewables, and it was just the perfect opportunity. Havvind vil være med å sikre energileveransen til Europa I årene som kommer. Jeg synes det inspirerende å jobbe I en bransje der vi beveger oss mot det jeg ser på som en bedre verden.